fakturaen klant consulting, det mangler noe her. Skal vi ha I orden den? Altså, det jo hvitvask. Du skal holde så jævlig kjeft I det. Dette en varslingssak, helt klar. Nå måtte jeg bare rett og slett si ifra. Det enkelte her som stiller spørsmål ved din mentale helse. Altså, dette her jo ren løgn. Dere kokte opp dette her for å tru meg til å holde kjeft. Du forteller meg at du avhengig av en eller annen byråkratfitte. Nei, det ikke det jeg sier. Men det det jeg hører. Eirik Bråten, Aida Salim fra DN. Jeg prøver bare å forstå hvorfor han fucker Eggen slipper unna hver eneste gang. Her snakker vi om folk som kan slette bevis uten å etterlate seg spor. Og da går det til helvete med min etterforskning, for å si det sånn. Mitt ønske å lette politiet sitt arbeid mot økonomisk kriminalitet. Eirik Bråten og Økokrim, jeg har en kjennelse til ransakelokalene her, ja. Hvis dette foregikk et eller annet. Det noe mer dere ikke har lyst til å fortelle meg, for jeg bare statist. Det jævla stor kompisgjeng, det det som problemet. Hvorfor måtte jeg oppdage dere forbanna fakturaen? Hvor vil du ikke svare nå? Ingen flere spørsmål. Nei, slutt. Det ingen her som har planer for å anvende seg selv. Man må holde kjeft for en gang skyld. Du klarer ikke å la være, ikke sant? Er du fornøyd? Er du fornøyd? Vi hadde ingenting med det å gjøre, sant? Det skal ikke komme til noe tiltale. Det skal ikke komme til noe rettsak I det hele tatt. Hva disse greiene her, egentlig? Jeg spør ikke.